Vi vil i denne demonstrasjonen forsøke å vise hvordan krefter virker på treet. Vi lager her ikke en limtrebjelke, men forsøker å illustrere et prinsipp knyttet til treets evne til å tåle belastning. Vi bruker her 4 lekter på ca. 19 ganger 50 mm i denne demonstrasjonen. Når lektene ligger flate ved siden av hverandre, får de forholdsvis stor nedbøyning. Om de legges sammen i høyden, får de tilnærmet samme nedbøyning. Om vi derimot limer emnene sammen, får vi en konstruksjon som tåler mye mer last før nedbøyning inntreffer. Her til høyre ser vi tydelig hvor mye stivere den sammenlimte konstruksjonen blir.